hunder lurte folk svært på hva som spraret rundt i gaten i dag. Det var ikke en liten giraff som Mo snakket om, men en lama rømme. Ja, kom her. Marie, kom her. Virker litt reddere, ja. Snart 2 år gamle Marie er endelig tilbake hos matmor. Er du sulten etter vandringen, da? For det har vært en dramatisk dag for Lunnes nye kjendis, siden lamaen bestemte seg for å hoppe over gjerdet og gå på byvandring i morges. Ja, vi avslutter med et lama-drama. Politiet i Vestoppland har nemlig i dag fått flere meldinger om en lama som spaserer rundt i Lunner. Nysgjerrige innbyggere undret seg over hva slags dyr det var som vandret rundt i gatene. Det er ikke akkurat det vanlige at folk ser dette, da. Det hadde vært en løs bikkje, så hadde de ikke tenkt så mye på det, men det var en lam, altså. Det var mange som lurte, de trodde det var noen som var... Hva er det han sa for noe? Stor bikkje. Stor bikkje, eller litt mindre enn... Giraff. Giraff? Det er ikke noe å se om noe sett. Men på en gård i Lunner, noen kilometer unna, skjønte de heldigvis at Marie var en lama og ikke en giraff, og klarte å sperre henne inne til matfar og resten av letegruppa kunne komme og hente. Jeg var veldig redd når vi fant det. Det så vi var, det, Nils Erik. Jeg var veldig redd. Ja, det var det. For å unngå mer lama-drama har Randi og Erik nå gjort gjerdet rundt Marie enda høyere. Nei, for å holde seg. Vi har mat nok alt som burde være. Er ikke noe grunn til å stikke av? Nei, det er ikke det. Velkommen i studio til jer. Du har også noen overraskelser i sporten. Ja, det har jeg.